God morgen, kjære Vendøle. Gratulerer med dagen. I år er 17. mai litt spesiell for oss i Vennesla og Norge og hele verden. Koronapandemien har slått inn over oss, og vi kan ikke feire 17. mai som vi ønsker. I år så er det første gangen siden 1944 at ikke vi kan feire 17. mai sånn som vi vil, og våre forfedre ønsket at vi skulle feire det. Men ikke la koronaen stoppe oss. La oss feire 17. mai og ha en flott dag. Og det skal vi også ha nå her med bautaen. Nå først skal Mari Sønnesyn Berg, sogneprest, holde tale og legge ned kransen. Vær så god, Mari. Tusen takk for det, og tusen takk for et ærefullt oppdrag. Kjære Vendøle, god 17. mai og god morgen, og gratulerer med dagen. Det er flott at vi som nasjon, når vi feirer grunnloven vår, når vi feirer at vi får leve i et fritt land, da starter vi dagen her, ved bautaen. Slik som folk gjør i hele landet i dag, for å minnes og ære folk som har gitt livet sitt for å verne om landet vårt. Og så vil vi også minnes de som ble etterlatt, som opplevde å vente hjemme, kanskje i flere år, i uvisse på sine kjære, før beskjeden kom om at de kom ikke hjem igjen. Og så vil vi minnes de som kom hjem fra krigen, som opplevde å ha fått en uendelig tung bør å bære med seg videre i livet. Av minnene som oppsøkte de dag og natt, av skader både i kropp og sinn. Det kan koste å kjempe for frihet og fred, og noen er båre og bære tyngre børe enn andre. Og nå i denne morgenstunde vil vi minnes deg med takk. Ære deres innsats, deres offer. Det er godt at vi innimellom stogger litt. Tek oss tid til å se tilbake for å finne vegen fremover. Nå i mai 2020 er det 75 år siden freden kom. Og så har vi denne våren igjen opplevd et angrep ifra en usynlig fiende. Koronaviruset har snudd opp ned på mye, både her i landet og globalt. Alvoret traff oss med stor tyngde i mars, og vi har mobilisert hver på vårt vis. Og det kjennes litt som om vi som nasjon har virkelig gjort den strofen ifra «Ja, vi elsker», som vi sikkert skal synge senere i dag. Også vi når det blir krevet, for dets fred slår leir. Vi er ikke i mål, men vi har stått sammen, og felles innsats har gjort at vi så langt har fått kontroll over spredning av smitte. Og jeg tror vi har lært noe på den vegen som vi har gått sammen. Lært oss noe om hva vi kan få til når vi har et felles mål å løfte i flokk. Lært noe om at vi hører sammen. Lært hvor avhengig vi er av hverandre, i lokalsamfunnet her og i verden. De som gikk i krigen i 1940-årene, enten fysisk ut i kamp eller i en stille motstand der de var. De gjorde det ikke for egen vinningsskyld. De kunne ha sagt, det nytter ikke. Overmakten er for stor, vi er for små. Eller, egentlig er ikke dette noe å kjempe mot. Men de kjempet, og de gjorde det for å verge landet de var glad i. Folkene de var glad i. Livene som de var glad i. De offret noe for et større gode. Og deres offer førte Norge til seier etter 5 års krig. La oss bli inspirert av deres eksempel til å tenke stort om vår egen innsats, til å holde ut i tålmodighet, til å være villige til å tenke på mer enn bare oss selv og vårt. Kringsatt av fiender, gå inn i din tid, skrev Nordahl Grieg i 1936. I vår tid har vi mange utfordringer. I månedene og årene som kommer, trengs det at vi alle er med på jobben med å bygge opp igjen alt det som rakner
når landet vårt og verden stopper opp. Da at så mange har mistet arbeid og livsgrunnlag, det er vårt problem, som vi skal klare å løse sammen. Og så har vi andre voldsomme utfordringer for å redde klima og miljø på kloden vår. Og så er det et faktum at over 70 millioner mennesker er på flukt i verden i dag. Vekene som har gått siden 12. mars har vist oss at når vi bestemmer oss for å mobilisere, når vi har et felles mål, når vi løfter i flokk, da kan vi få til det utrolige. Tenk om vi kunne og ville lære av de erfaringene, ta dem med oss inn i nye utfordringer. 17. mai er barnas dag, og jeg håper at denne 17. mai blir en god og glad dag for alle barn i Vennesla, selv om han kommer til å bli annerledes enn alle de 17. maierne vi har opplevd før. Vi ser bakover for å finne vegen framover. Vegen framover for alle verdens barn. Mali Slettedal, som går i 4. klasse på Kvarstein skole, hun har tegnet en kjempefin tegning, som dere finner på side 8 i 17. mai-avisen. Hun har tegnet en jordklode der mange barn står sammen og feirer 17. mai, liksom over hele kloden. Hun har kallet sin tegning 17. mai for alle. Er vi villige til å gjøre vårt, mobilisere for at kommende generasjoner, uansett hvor de blir født, skal få oppleve de fantastiske gavene og gledene naturen har å by på. Få oppleve å leve i fred, med fridom og trygghet og rettferdighet som grunnleggende retter. Ja, da vil vi samtidig ære disse gode mennene fra Vennesla som offrer livet sitt for andre sin fridom i andre verdenskrig. I livet mitt så har det vært voksne og etter hvert godt voksne folk som har fortalt dem fra andre verdenskrig. Og dermed så har jeg alltid sett før meg eldre folk når jeg hører om folk som omkom i krigen. Men mange av de som fall under krigen var unge menn. Menn i sin beste alder som skulle hatt livet framfor seg. Og derfor så vil jeg nå, når jeg skal lese opp navnet deres, navnet til de vendølene som gav livet sitt for å verne om fridommen i landet vårt, da vil jeg også si hvor gamle de var. Gustav Ståhl, 24 år. Knut Almedal, 33 år. Egil Sande Andersen, 29 år. Trygve Larsen, 34 år. Ragnar Andresen, 26 år. Olav Jakobsen, 30 år. Reidar Olsen, 26 år. Finn Kristensen, 26 år. Og Tobias Tobiasen, 44 år. Og nå vil vi legge en krans på beltet. Og så vil vi være stille sammen i et minutt, for å ære og minnes deg. Takk til Mari Sønnesundberg. Da skal vi få dikt av Oddny Jørgensen. Hun vil selv fortelle hva hun skal lese. Vær så god.
Jeg skal lese Nordahl Grieg sitt dikt 17. mai 1940. I dag står flaggstangen naken blant Eidsvolls grønnende trær. Men nettopp i denne timen vet vi hva frihet er. Der stiger en sang over landet, seirende i sitt språk, skjønt visket med lukkede leber under de fremmedes kår. Og der fødtes i oss en visshet, frihet og liv er ett. Så enkelt, så uunnværlig, som menneskets åndedrett. Vi følte da trelldommen truet, at lungene gispet i nød. Som i en sunken ubåt, vi vil ikke dø slik en død. Verre enn brennende byer er det en krig som ingen kan se. Som legger et giftig slimslør på bjørker og jord og sne. Med angiverangst og terror besmittet de våre hjem. Vi hadde andre drømmer, og vi kan ikke glemme dem. Langsomt ble landet vårt eget, med grøde av hav og jord. Og slitet skapte en ømhet, en svakhet for liv som gror. Vi fulgte ikke med tiden, vi bygde på fred, som i tross. Og de hvis dåd er ruiner, har grunn til å håne oss. Nå slåss vi for rett til å puste. Vi vet det må demre en dag. Da nordmenn forenes i samme befriede åndedrag. Vi skiltes fra våre sydpå, fra bleke, utslitte menn. Til dere er gitt et løfte at vi skal komme igjen. Her skal vi minnes de døde som ga sitt liv for vår fred. Soldaten i blod på sneen, sjømannen som gikk ned. Vi er så få her i landet. Hver fallen er bror og venn. Vi har de døde med oss den dag vi kommer igjen. Takk til Oddny for flott dikt. Da skal vi synge litt sammen. Og til å hjelpe oss med det, så har vi fått noen fra prosjektkoret til Venstre menighet. Det er Tor Jarle Wergeland, Torunn Nordahl Wergeland, Birgit Eliassen, Nina Reinhardsen, Jan Sigurd Hjortveit, i tillegg til Mari og Oddny, som jeg har sett før. Og sangen stender på side 18 i avisen. Vær så god. Gud signe vårt dyre fedre land, og la det som hagen blømma. La lys av din fred fra fjell til strøm, og vetter for vår sol rømma. La folket som brødder sammen bu, som kristne det kan seg sømme. Nå er det i Norge atter dag, med vår sol og sång i skogen. Om sæden en gro på himmelsk lag, det brydder då etter plogen. Så signe då Gud det gode sår,
veis ende med båtene. Da vil jeg si takk til prosjektkordeltakeren, Vennesla Hjelpekorps, Vennesla Røde Korps Hjelpekorps, og Vennesla Blokkårsspeidere og Første Vennesla Speidergruppe. Og så en takk til medialinja på Vennesla videregående, som gjør det mulig at dere kan se oss i dag. Og så håper dere alle sammen i hele vår kommune for en flott 17. mai, litt utenom det vanlige, men alliavel, ta dagen, bruk den og ha det koselig. Og så håper jeg vi ses til en vanlig 17. mai og bautafeiring i 2021 her. Takk for i dag.